sånn, Lynxie. Hun guller på. Hva gjør Lynxie? Skal du ta en pause i spisinga, eller hva? Hæ? Hva du gjør? Hva du gjør? Lynxie! Du sølte du over hele gulvet. Er det sånn der du bruker å spise? Drikke vann? Hæ? Er det sånn der du bruker å drikke vann? Lynxie da. Nå ble det jo helt vått på gulvet. Du liker det kanskje bedre når det er på gulvet da, enn oppe i vannskåla. Gjør du?